Pauka! Braa! Kom! Dyktig! Ja! Bra! Ja! Kör flink lite! Ja, bra! Ta med ro! Hej! Hej, rolig! Sonja, Sonja! Ja, kör flink! Bra! Ja, tack! Ja, kör flink! Ja. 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 Rolig. Hva skjer da? Tror det. Rett foran oss. Der. Nei, lenger hit. Ja, tar det da. Jeg skal ta på vinga. Her reser jeg. Hæ? Ja, kom igjen. Der får den jo. Åh! Har du kommet igjen da? Hva? Ja. Ja, kom igjen! Der får han. Nå! Nå! Det går ikke an! Det går ikke an! Det er ferdig med fjær, ikke? Sitt! Herregud! Sitt! Ja, bare prøv da. Ah, det skjer ikke, ja. Nei. Ja. Ja. Bra! Abort! To, det var ikke av skudd, eller? Abort! Bra! Bra! Takk! Kom! Luni, kom! Bra! Kom! Ja, så flink! Takk, hei! Ja, apport! Nei, kom her! Hei, apport! Bra! Kom! Bra, apport! Hei! Takk! Ah, dyktig! Ja, så flink! Ja, så flink! Bra! Jag är så flink! Jag är så... Ja da! Sitt da, hei da! Sitt i ro! Tatt opp før du skal ut nummer 2. Hæ? Ja! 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 Ja, kom igjen! Nei, vil ikke. Ja! Ja! Hvor gikk det da? Altså? Jeg har så opp, ja.
Fett in der Mais. Lüni. Ja. Bra, abort. Abort. Bra, so flink. Komm. Hey. Komm! Bra! Komm, komm! Ja, so flink! Ja, so flink! Ja, flink! Bra! Flinke Pia! Ja, flinke Pia! Ah, rolig! Sånn, ja! Åh, så flink! Ja, så flink! Bra! Hei, her! Rolig! Hva synes du om... Flaks! Litt av etter, ikke? Ja. Klart da. Du kan bære av et hippeløs etter. Da er jeg ferdig. Hæ? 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 Hæ?